Prisene for å leie leiligheter høye for tiden. Ja. Og mange studenter betaler nå mer I husleie enn de får I studiestøtte. Korrekt. Hvordan kan man sikre seg mot at utleierne utnytter situasjonen her? Nei, altså når det gjelder hvem som utnytter hvem, så det ganske vanskelig å se for seg hvordan det å være student I Norge I dag. Vi har besøkt en mann som heter Ola. Han bor alene med mor og far. Vi skal sette over, eller så snart kameramannen klar.